Da skal vi starte den første semifinalen. Assistenten man hiver over noe som ble kommet på isen, så vi I gang. Edvardsen som dømmer denne matchen. Det en nøkkelmatch. Det ikke noe å si på. Vinner vi her, så det gode muligheter. Taper vi her, så blir det utrolig tøft det her. Så her blir det icing fra kjeppen til Rene Johansen. Anders Fredriksen får Vålinga I droppen. Tappte den. Jeg har vunnet to dropper på droppen. Pucken ut I midtsonen, der Erik Ryman. Ryman slipper tvers over til Anders Myhrvold. Semifinalene spilles I best av fem kamper. Ryman slipper pucken fram mot Fredriksen. Fredriksen får en slushing på kjeppen. Og så det Høykølle. Fredriksen skal ut I to minutter. Høykølle på Davina. Fullfører taklingen av Fredriksen. Så forsøker å få Nottoen igjen. Det går vi ikke med på. Fredriksen ut I to minutter. Vi skal spille fem mot fire. Perlen der skyter, og så Chris Mason der med våpen. Det har gjort av Selvmog. Var foran mål, sammen med Hagelin. Så det så på Mason pucken på seg. Klarer å blokere. Erik Ryman mulighet til å få pucken ut. Klarer også det. Pucken helt opp til Kimmo Kytolakso. Kyto slipper pucken til Per Lundell. Ander Steiner så skal ned og hente pucken. Andre får skiva. Slipper til Per Lundell. Per frakker pucken inn. Slipper motsatt. Så her går det dessverre ikke. Ask får vel en falsa. Kyto rolig der. Vi får også gravd ut pucken. Pucken til Rimmel. Rimmel slår den langt opp. Ander Steiner var på vei. Pucken til Mason, andre vi forfølger. Ja, det glimrende. Selvåg tar pucken, kan slå det helt igjen Magnus. Slipper pucken på blå, så herlig av Anders Steiner til Magnus Selvåg. Fin avslutning, det Chris Mason med. Fin mulighet undertall for stjernen. Pucken til Bali. Bali vender opp, kommer inn I dypet, og så pucken ned mot Kenneth Larsen. Går heldigvis ikke til Larsen. Pucken til Selvåg, Selvåg får den helt opp til Mason. Fredriksen vidt videre. Han ble hektet der. Scott Hartnell. Vålinga vil ha to minutter. Gapet I hvert fall ned I boksen. Pass I Kangas. Knallet passingen blir glimrende, tror jeg. Oh, herlig passing opp på Henning Thorsen. Storsendingen. Blepper pøkken I det han skal trenge seg inn på Mason. Ikke noe sier Edvardsen heller. Det helt greit. Glimrende av pass I Kangas. Droppen mot Davina får det du foran, og så får vi ikke avsluttet med en gang med Peter Subek. Vålinga kommer ut med pøkken. Johansson legger pøkken motsatt. Morten Ask legger på mål, litt småvillig for Kyto, som styrer den over vante. Morten Ask klar I droppen, vinner den pøkken Erik Ryman. Ryman håndlyskull blir styrt, og så går heldigvis ikke pøkken rett ut på andre stolpe. Vi legger pøkken ut. Der René Hansen. Får den av Kim og Kyto Lakso. Vi legger pøkken fram, stopper I Lars-Erik Lund igjen. Bryter oss stilig to ganger her, Vålinga. Pøkken ned på Kyto som blokkerer. Øystein Olsen vinner droppen, og så kan det bli stor mulig skudd. Bra, Kyto med. Det forsøket fra Lars-Erik Lund. Pucken til Øystein Olsen. Øystein Olsen søker å trekke den foran. Får også gjort det. Ny mulighet kan komme. Skudd der. Vi er nede og dekker det skuddet med Anders Helgesen. Så slår vi en icing. En I droppen. Ja, da får vi jobbe den med pucken ut. God jobb av Gustafsson. Blir hekta litt. Vålinga slår pucken ned. Der Per Lundell. Vålinga jager pucken. Pucken har Fredrik Gustafsson. Og så gir vi bort den. Og så Travis Bigley får det. Ny mulighet kommer der fra Anders Fredriksen. Kyto med og blokkerer. Vålinga kontroll bak I egen kasse. Erik Ryman hjemme inn til pøkken. Ryman kjøper pøkken til Fredriksen. Tilbake til Ryman. Ryman opp mot Fredriksen. Da blir det hei. Ingen icing. Pøkken til Junti. Og rett I Vålinga spiller. Det var Hartnell. Bregley forsøker inn foran. Det gikk ikke Anders Fredriksen til pøkken. Forsøker I dypen mot Byrå. Vi kan komme. Pøkken til Pavel Sobek.
Pavol inn foran. Traff dessverre ingen. Pøkken til Pelton. Pelton legger pøkken ned. Det Peter Subek. Peter til Pavol. Pavol til David Natt. Natt forsøker inn foran. Og så fikk ikke noe rent treff på den pøkken. Peter Subek. Fin mulighet. 16-30 var tida I den første perioden. Sliter med å skape en stor mulighet mot Vålerenga. Vålerenga får den pøkken ut. Pøkken til Junti. Junti fire pøkken motsatt. Vi legger pøkken ned. Mason vil ut og bruke spaken. Andre Steiner jobber. Andre får fatt I den pøkken. Natt ut foran. Og så vil det to minutter. Nei, sier Larsen. Pøkken nå til Tommy Martinsen. Martinsen forsøker å gli foran på å få til. Backen har slutning. Pøkken har Bobby Hagelin. Fin pøkk tørs over til Helgesen. Helgesen kan prøve å utfordre. Han glir ut, glimrende. Anders Helgesen skyter. Meisen med. Hagelin forsøker å krige den pøkken. Vålinga får den pøkken ut. Her René Hansson. Den treffer pøkken til Sølvå. Glimrende av Helgesen. Det blir en stor pøtte Vålinga-spiller der. Også stor mulighet for Anders Steiner. Og det sitter ikke. Alle reiser seg. Her I Stjernholm har skapet tre fine muligheter nå på drøye par minutter. Det sanne muligheter vi nødt til å sette. Helgesen slår en icing. 9 sekunder igjen av første periode. Forholdsvis jevn periode. Pøkken foran, der står Ryen. Ryen ut I rumvantet, så den over. Sliter med å skape med store mulighetene. Vålerenga flinke. Jeg har skapt noen fete. Jeg har dessverre ikke klart å sotte I pøkken forbi Mason. Stor mulighet mot Anders Steiner, men det står 0-0 etter første periode. Skudda vinner Vålerenga med 11-5. Da Edvardsen klar til å droppe pøkken I den andre perioden. Det står 0-0. Pøkken har René Hansen. René slipper tvers over til Anders Helgesen. Helgesen opp I midten. Og blir glimrende pøkk opp mot Peter. Peter skyter. Og så det masketreff. Mason får den I maska. Han sier det greit, men Edvardsen blåser. Nå vinner vi droppen. Og så David Natt får en mulighet. Peter Suvik som skyter. Mason han skal være og blokkere. Ja, Natt vinner droppen igjen. Peter Subek legger pøkken ned. Natt jobber. Pøkken til Peter. Peter inn foran. Mason får ikke kontroll på pøkken. De kommer ut med pøkken med David Natt. Natt inn foran igjen. Og så knekker det kølle der. Pøkken dessverre utover. Og så Vålerenga slår til icing. Selvåg I droppen taper dessverre den. Rimmer klarer å pøkke inn I pøkken mot Anders Steiner. Vålerenga får kontroll. Vi jobber opp igjen. Pøkken til Anders Steiner. Vålerenga bryter. Vi jobber inn pøkken. Bra Magnus Selvåg. Magnus til Hagelin. Hagelin med pøkken. Får overlapp av Rimmer. Blir I stedet for Anders Steiner. Steiner blir hengt opp av Ingrid. Pøkken rett ut til slottet til Per Lundell. Per Lundell holder inne. Skyter. Mulig på retur. Pøkken opp til Machulda. Machulda inn foran, stopper heldigvis av Anders Steiner. Da lå Morten Ask og lura. Pøkken til Per Lundell. Ja, pøkken opp mot Andrej. Andrej blir tatt ut. Vålerenga byter slår en icing. Sikangas. Passiv forsøker inn foran. Mason litt usikker på hvor den pøkken den. Den bak mål, forsøker å trekke inn den foran. Mason får tak I den og blokkerer. Gustafsson I lyd grin. Med Myrvold. Da blir man forbannet nede I Vålerenga-boksen. Banus Myrvold, tror jeg, som går ut. 10-14 gått av den andre perioden vi skal spille. Overtall igjen. Myrvold litt sånn til Nesse Rabis I dag, synes jeg. Vålerenga får pøkken ut. Hagelin smeller litt på. Pøkken ned mot Tommy Martinsen. Får på seg Anders Helgesen. Pøkken inn foran, der René.
litt sånn dans der. Tommy Mathisen og Helgesen. Ingenting, sier Edvardsen. Pucken til René Hansen. René skyter. Mason her. Og Vålinga kan komme av to mot en. Han gjør det må. Lars-Erik Lund med motsatt. Lund skyter. Pucken utenfor. Pucken får så løs. Og så får trekka den kjøkkeveien Lars-Erik Lund. 11-34 ut I andre periode. Vålinga skårer I spill 4 mot 4. Målskårer er Lars-Erik Lund. Noen pass på det målet. Det forståelig. Og Per Lundell slipper tvers over. Også Rimmel I stanga. Oi, oi, oi. Vålinga kommer motsatt I stedet. Og så går det! Scott Hartwell I Vålinga 2-0. 12-0-2 ut I den andre perioden. Vi skyter I stanga. Vålinga går opp og setter den I mål. Leder 2-0. Pucken til Junti. Junti løper tvers over. Pucken til Pelton. Pelton opp til Tommy Kivio. Kivio slipper. Vi får slapp den igjen opp til Pelton. Pelton de skyter! Får ikke trekka den I mål dessverre. Pucken til Helgesen avventes to minutter. Får vel ikke noe mer for det, tenker jeg. Skal vi se. Nei, det blir to minutter på Vålerenga spiller. Fra Per Lundell. Vi legger pucken ned med Onur Steiner. Pucken ned mot Selvåg. Chris Mason ute. Vålerenga får pucken ut. Rimmer slipper fint til Per Lundell. Per Lundell opp til Hagelin. Hagelin flipper pucken ned. Selvåg jobber etter. Pucken til Brigley. Brigley får ikke videre til Anders Fredriksen. Fredriksen finner Harten. Harten opp til Fredriksen. Det god jobb hjemme på til Grimmel. Pucken opp til Anders Steiner. Steiner får pucken fram. Selvåg blir hekta litt. Noe feil var det I hvert fall. Vålinga får pucken ned. Der Per Lundell. Pucken til Peter Subek. Peter legger pucken motsatt. Vi går for å bytte. Det vi ikke oppmerksomme på. Kenneth Larsen slår pucken ut. Vi legger pucken ned igjen med Pelton. Kenneth Larsen slipper pucken tvers over. Vålinga slår den opp. Der Mikael Pelton. 17.40 tida. I den andre barunen Vålinga leder 2-0. Vi har 14-3 I skudd på Vålinga. Vålinga har skåret to mål på tre skudd. Og så blir det vel, nei vel, ingen icing. Pucken har Anders Myhrvold. Fyr flikket videre av Kenneth Larsen. Vålinga kommer I bra fart nå. Skudd litt småhjemmelig for Kyto. Stoppa farta på den pucken. Og så det toucha jo Anders Myhrvold, men får ikke på seks mann der. Pucken til Junti skyter. Mason redder. Slipper retur. Vålinga slår en icing. Lund først på pucken. Løser det veldig bra, Lund. Pucken ut I midtsonen. Der Per Lundell. Feilpassning rett I Vålinga-kølle. Pucken til Vladimir Maschulda. Maschulda herlig dragende. Maschulda skyter Maschulda. Og så Kyto med. Vi slår den ut. Og opp til en icing. Bra gjort av Maschulda. Vålinga har skutt fire ganger I denne perioden. Og har skåret to mål. Vi har skutt 16. Og har dessverre ingen. Det nå gjenstår 20 sekunder av andre periode. Vålinga får pucken ut. Ja, det Rimmel. Veldig ergerlig. Den kommer nok til å ligge under 2-0. Etter to perioder. Anders Steiner forsøker å legge pucken ned. Og så jobber Lund først på pucken. Løser det veldig bra, Lund. Pucken ut I midtsonen. Der Per Lundell. Feilpassning rett I Vålinga-kølle. Pucken til Vladimir Maschulda. Maschulda herlig dragende. Maschulda skyter Maschulda. Og så Kyto med. Vi slår den ut. Og opp til en icing. Bra gjort av Maschulda. Vålinga har skutt fire ganger I denne perioden. Og har skåret to mål. Vi har skutt 16. Og har dessverre ingen. Det nå gjenstår 20 sekunder av andre periode. Vålinga får pucken ut.
Ja, det rimmel. Veldig ergerlig. Den kommer nok til å ligge under 2-0. Etter to perioder, Ole Steiner forsøker å legge pøkken ned, og så jobber David natt etter, forsøker inn foran, og så går den inn! Det akkurat Helsevedre blåser, og så får vi godkjent det målet. David hadde legget pøkken inn, hvis Mason uheldig. Og da blir det ikke 2-0 til Vålerenga etter to perioder. Vi skårer på vårt 17. Skudd på mål. Vålerenga vil lede 2-1 etter to perioder. Den var så viktig, så viktig. Skuddet totalt står 22 for Stjernen. 16-15 for Vålerenga. Halvor Solberg kommer imellom. Peter legger pøkken ned. Bobby Hagelin mot inn i den rekka. Da har vi natt sammen med Selvåg og Anders Steiner. Den jeg da med. Pøkken til Pavel. Pavel legger inn foran. Peter ned mot Hagelin. Hagelin har på seg Ryman. Pøkken til Hartnall. Og Hartnall drar. Får med seg pøkken. En fin backhandpassing fram. Og stor mulighet, og så Kytomir, Kytomir igjen. Pøkken til Davina fra under Steiner. Pøkken til Steiner, Steiner skyter via Sjeppe Dygrannes og over Vante. Travis Brigley med muligheten for Vålerenga. Vinner vi droppen, Per Lundell slipper til Rimmel. Rimmel fyrer, Mason ser utgangen, ser pøkken over Vante. Selvåg, bra dropp av Selvåg til Per. Her slipper tvers over, pøkken er på Mason, og så får til slutt Chris Mason kontroll på pøkken. Selvåg I droppen igjen, vinner igjen, glimrende. Per Lundell, hva gjør vi nå? Her kjørte å ta med seg rundt, pøkken med Rimmel, Rimmel skyter pøkken er på Mason, Mason får pøkken på seg igjen. Pøkken til Vega Bali, Bali opp til Kenneth Larsen. Går ikke vi plukker pøkken. Pøkken til Per Lundell. Per setter pøkken tvers over. Pøkken til Anders Steiner. Får seg smell etterpå Per her opp igjen. Pøkken opp til Per Lundell. Pøkken ned nå til Junti. Junti opp I midten. Går hjem til André Mansko. André slipper ut til Kiwi. Kiwi forsøker å nå ryen. Så Vålerenga spiller som har knekt kølla. Får vi ikke utnyttet. Han går for å bytte med en gang. La han peke opp glimrende mot Manskål. Pøkken er på Mason. Mason styrer den ut. Pelton først på den I rumvante. Får ikke kontroll på pøkken. Kiwi klarer å holde den inne. Kiwi forsøker å legge på mål. Det gikk ikke. Pøkken inn foran. Dette den etter Pelton. Pelton skyter. Mason her. Blokkerer pøkken. Pressa Kenneth Larsen. Kyto gjør det bra. Per må vende opp. Det har gått 50 sekunder alt. Fy den tiden flir. Da har vi 6 mann I en liten periode. Også Rimmel får seg bønne etterpå Kjell-Rikard Nygaard. Pøkken nå til Peter Suvek. Peter slipper det David Natt. Natt igjen tilbake til Peter Suvek. Pøkken ut til Junti. Få bæsjen fra Junti. Hadde vært deilig. Pøkken nå til Pavel. Pavel forsøker I foran. Pøkken til Junti I skuddsekunden. Og så skyter Junti. Treffer Mason. I maska, og så går den over Vante. Vålerenga har litt tid, pøkken opp til Vega Bali. Bali slår pøkken frem, bryter René. René har litt is, René skyter, Mason blokkerer. Selvåg vinner, Ondersteiner skyter, herlig igjen da, Chris Mason. Her med venstre skinna. Vålerenga slår en icing, 8-25 ut I den tredje perioden. Og her klarer å holde, nei den tror jeg ikke var ute. Men dømt dømt. Tiden den går. Ruben Hølli. Hartnall la pøkken. Hartnall glir rundt. Hartnall skyter. Kyta med. Redder. Vålerenga først har kontroll på skiva. Ja, vi har fått kontroll. Pøkken nå til André Manskov. Manskov skyter. Mason måten og blokkerer. Tiden 10.50 I den tredje perioden. Vi ligger under 2 igjen.
Selvåg vinner droppen. Bra, han har vunnet mye dropper, Magnus. Pucken til Per Lundell. Berg over ende. Ingenting, det helt greit, synes jeg. Understein I fin vending. Pucken til Rimmel. Rimmel legger på mål. Går aldri så langt. Partner får jobbe av pucken. Det ble glimrende backhandpassning til Fredriksen. Fredriksen holder inne, skyter. På Kellerblad til Travis Brigley. Dermed det 3-1 til Vålinga. Herlig backhandpassning av Hartwell første. Til Fredriksen som finner Brigley. Dermed det 3 til Vålinga 11-08 ut I den tredje perioden. Vår assistentdommeren over ende. Mistet fløyta seg også. Tommy Martinsen ligger langt fremme. Pucken I stedet for til Kenneth Larsen. Glimrende passning. Fra Lars Rygglund. Får ikke løftet den forbi Q2. Vålinga har kontroll på pucken. Kenneth Larsen slipper den ned bak for lenge av mållinja. Myhrvold legger pucken ned. Blir styrt. Pucken aldri på mål. Bare Hagelin og jobber. Vi har fulltall om 6 sekunder. Pekting på Hagelin. Nei, sier Edvardsen. Pucken tvers over, rett til Kiwi og Kiwi. Åh, får vi den I forhånd? Der bør vi trykke inn I pucken. Det får vi ikke. Nymølle kommer på backhand. Og så danser pucken på streken. Får ikke løftet den I målet, så det samme ryden. Her velger å sparke pucken ned. Gjør det bra. Men Vålinga får pucken ut igjen med Kenneth Larsen. Må vi opp igjen, begynner på nytt. Pucken til Rimmel. Rimmel slipper tvers og glimrende puck til Per Lundell, og så hva gjør vi nå? Skudd fra Davina, treffer ikke mål, så Peter Subic får ikke trekke ned pucken. Å herregud, det må sitte. Tramper på Magnus. Får vi ikke lagt den pucken ned. Og så det åpen kasse, og så det scoring. Da vi Scott Hartnell. Du I 19-12 ut I øret, så får du målet. Ja, hva det? Scott Hartnell, tiden 19-12 ut I tredje periode Vålinga, opp I 4-1 da, dette har kjørt selvfølgelig. Ja, da taper vi den første kvartfinalen, det må jeg si veldig surt. Jeg synes vi hadde fortjent bedre I dag. Vålinga I hvert fall ikke 3 mål bedre enn oss I denne matchen. Men har en forbaska god keeper som har noen utrolige redninger. Vi trøkker på forsøker og forsøker. Første periode var vel ikke helt bra, men andre og tredje periode vi gode, synes jeg. Da synes jeg vi bedre enn Vålinga. Men det hjelper så lite. Vålinga vil vinne denne matchen. Gjør det med 4-1. På neste kampene går da I Oslo. Lørdag og søndag. Før vi tar imot Vålinga igjen, forhåpentligvis hjemme på